Pia og jeg har fått et brev i posten i dag, så det blir veldig spennende. Det er også Dyreparken frimerken, noe som kanskje betyr at personen som har sendt oss brevet er fra Kristiansand, så vi får se. Brevet var fra Benedikte, så tusen, tusen takk, Benedikte. Det står i brevet at du er i Bø til klokka 12. Vi skal sjekke ut om vi er i, for vi reiser jo fra Moss klokka 8 om morgenen, og Bø er første stoppet vårt, så vi skal sjekke ut om vi er i Bø før klokka 12, sånn at vi kan møte deg også, for det hadde vært veldig hyggelig. Jeg tror vi kommer til å være, for det står 2 timer og 5 minutter, ja, for den korteste veien her, så noen vil si at vi er i Bø sånn rundt 10:30 da. Ja, vi kommer til å være i Bø rundt 10:30. Så da håper jeg at vi kan få møtt deg også. Det hadde vært veldig, veldig hyggelig. Men da må vi bare finne ut hvor vi skal være. Ja. For vi er jo ikke kjent. Nei. Kanskje noen har noen forslag til hvor vi kan stoppe den. Ja, hvis det er noen der her fra Bø som har noen forslag til hvor det kan lønne seg å stoppe, som er ganske liksom sånn, kanskje ikke midt i Bø, men veldig sånn, et år der et sted å stoppe, så skriv forslag i kommentarene. For det hadde vi satt veldig pris på. Ja, eller send oss til oss på Snapchat, så setter vi veldig pris på det i hvert fall. Igjen så sitter jeg her med pjokken i bakgrunnen og redigerer video. I dag så redigerer jeg, den jeg redigerer nå er pauseboksen, som jeg og Gura filmet tidligere i dag, som kommer ut på tirsdag neste uke, tror jeg det er. Men den må redigeres, og den må lastes opp før vi drar. Og det er andre videoer som må redigeres og lastes opp før vi drar, så jeg føler på en måte ikke at jeg har gjort noe annet enn å sitte og redigere de 2 siste dagene. Men det er sånn som skjer når man vil ta seg helt ferie. Så yes, on we go. Jeg skal også få filmet favorittene mine etterpå. Jeg håper at jeg får til det før Guro kommer hjem fra jobb. For hun må filme favorittene sine når hun kommer hjem fra jobb. Og så må vi filme en liten del til en video som vi skal fullføre hos mamma. Og så, ja da, here we go! Jeg rakk å redigere ferdig pauseboksen, jeg rakk å filme favorittene mine, jeg rakk ikke å redigere favorittene mine, for vi måtte filme en annen ting før vi skulle kjøre. Se! Kine! Jeg har katt i gangen! Det var en intern spøk mellom meg og Kine. Men jeg fikk i hvert fall redigert pauseboksen, så den skal lastes nå opp mens vi er hos mamma og spiser middag. Og så er det på en måte en mindre ting ut av verden. Det vi må få filmet i morgen er pakkevideoene. Det er liksom det viktigste i morgen er at vi får filmet dem, for nå tror jeg vi har fått filmet alt annet som skal opp mens vi er borte. Kan du filme noe av det senere i dag da? Det kan hende. Det blir bare én pakkevideo, men vi skal på en måte prøve da å ta alt inn i én pakkevideo, så vi skal vise dere hva vi har i veska vi skal ta med oss ut i bilen. Det er vel på en måte den ene lille tingen vi skal ha med, resten blir jo på en måte i koffertene. Så begynner å bli ferdig med unntatt, altså, er jo ikke ferdig med pakking eller noen ting, men vi begynner å bli ferdig med på en måte den tekniske tingen vi må, hello! Det vi må på en måte ta med vårs. Pia, kjære. Ja, må vi dra? Sånn. Ola, Inga, Peder og Hilda. Og Johan var en som heter. Han har ikke få barn på den tiden, Gris. Nei, den gjorde jo ikke det, vet du. Eller den hadde jo ikke det. Skal vi se at det var halvbror, så Inga og Peder, Hilda og Johan, det var hele søsken. Vi har bakt brownie-kake, som det kommer oppskrift på, ikke nå til lørdag, men neste lørdag, altså 3. september, så kommer den her. Og vi håper han blir veldig god, det vet vi ikke. Var det godt med mat i dag? Nydelig! Og det er på rester i morgen. Ja, og så vet du hva, det kommer jeg til å få i fanget på vei hjem, vet du. Mest sannsynlig. Nei, det var veldig godt. Vi kunne tatt en aluminiumsfolie eller noe. Og det som er den der stingen han har fått til. Altså den med krydder han har tatt til. Men det er kokt i sånn trykkoker eller hva det heter for noe. Så han lagde egen kraft fra bunnen.
Ja, du kan bare hilse og si det til lammelåret. Det glemmer jeg ikke. Hvis han tror at jeg glemmer, så tar det. Nei. Jeg sa det til i går, at du er klar over det, hva du åpner nå døren når du lager mat til mamma. Ja, det er... Så når skal dere innover til Oslo med da? Vi skal være der klokka 12. Og så skal vi ha det der møte klokka 10. Møte. Det møtet vi ikke kan snakke så høyt om, fordi at det handler om det andre som ikke vi kan snakke om. Åja. Oh, nå bare, han lost. Aluminiumsfolie har jeg sagt noen tidligere. Inni der. Vi skal også hilse masse til Marie. Vi fikk en kommentar på en video i dag om vi kunne det, og det kan vi selvfølgelig. Ja. Så hei Marie, hyggelig at du ser på. Vi er i pakkemodus. Nå har vi nettopp tatt, altså jeg ser veldig pynta ut for at det skulle være så sent på kveld. Men jeg har testet en sånn der Kat Von D lip ting som jeg kjøpte på Sephora. Takk. Det er en ganske den lilla farge. Han så ikke så ille ut på egentlig. Nei, så det var kjempefint. Ja. Og så får jeg liksom hvite tenner han. Det liker vi. Anyway, jeg og Guru nå har drivet og funnet fram ting vi skal pakke. Vi har ikke pakket det ned, siden det må vi jo filme i morgen. Men nå sitter vi bare og gjør ferdig redigeringen på et par videoer som vi skal få lastet opp. Og så får Guru tydeligvis mail. Og så skal vi gå og legge vårs. I morgen er en fryktelig travel dag. Ja. Jeg merker jeg blir stressa. Nei, vi skal bare... Men det er opp tidlig i morgen, så vi takker for vårt nå. Vi har et møte over Skype i morgen klokken 10, og så skal vi inn til Oslo, så hei, bare går i svingene. Ja. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en veldig god natt. Natta! Mm.